prepare for battle. On the job again. Oh, nice to do our poor right side. This is like a slip and foot and to get it yanked down with the early. Så det var det är riktigt spännande. Nu ska jag göra. Minions are spawning. Vem är det? Och så kommer det sitta och bara ett par av dem. Han klarte, han levelet klart til sin her, skødre. Åh, han vil se jævlig med nye. Og flashen min, men han flashet også, så er det free kill for deg da. Resetten seg da, fuck ass, jeg står på kanten, helvete ass. Jeg waste jævla smiten, bare for å kille meg. Du har ikke sett hva jeg mer er nå. Den tida, eller den lille tida, da får du klæren min, for jeg fucked up. Åh, jeg dækker opp lurer på Snipka i mer, og han er pissed. Han er pissed. Attack.
Men gi meg en shield da, Muriel! Faen, du står her da! Fikk jeg her, jeg dæver til det, det er tid, ass! Boys! Mama, så da kan man vite at man ikke kan stikke her den, ikke sant? Jeg rakk ikke en minur ulte av meg. De ulte ble jeg knocket opp, da fikk jeg ikke killa den. Jeg hadde klart det, hadde ikke vært for det. Jeg tar tabu på noen siden. Nå har jeg killa kretten, så hater jeg. Jeg vil begynne å bevege meg ned mot deg, men... Kill han da. Murdoch så killer ikke hva jeg mer da. Flashes. Start right click up. Selvfølgelig så beveger ikke mine folk seg med en gang. Thank you.
Your skill rises. Enemy double kill. Er det Murdoch er et problem i hvert fall, så er det bra du har solo-expert. An allied tower is destroyed. I'm gonna put a little push it out on the tower before it is. Point. Murdoch, da? Nei, hvorfor backer han opp med en gang jeg kommer? Jeg vet, de kan ikke ha noe walls her, har de det? Med en gang jeg begynner å nærme meg, så bare backer han opp. Han har ikke noe walls her. Jeg klarer å kille noen av to items, så faen. Ally tower under attack. Counters klarer ikke å gjøre det, men en gang insta Murel og Murel og Murdoch er på Khans. Men en gang jeg har charger på den, så ulta Murel. Liksom sekundet jeg gikk inn på. Counters gikk på, men så ble jeg bare rett. Hva faen? Så gikk den ut ulta, så bare backa rett opp, de la null der. Kaimera kommer til deg nå. An allied tower is destroyed. Han ligger en hel item bak meg nesten, og så liker vi det så killer han. Nå er vi close en gang.
at det er samme level han blir ute i farm bar. Brunnen, bra snakka. Countess er ikke der, hun var midden, hun bare backa, falt fullt opp. Hun beveget ikke folk seg for å ta fucking Sanctus, liksom. Do the cool wrap around, baby. An allied town is destroyed. Allied inhibitor is down.
Revenant driver å ta bluebuffen min for no reason, ass jævla trash! Kanskje hvem som min. Men det er så jævlig worthless på deg. Du er trash, Revenant. Du trenger ikke den. Bare bli carried. Bare get carried, liksom. Got the drop on this bitch. No drop on my fall tower. Okay, Goldemans. Your skill rises. Our enemy towers destroyed. Push lane, the Revenant. Push the lane. Ally tower under attack. Enemy has activated the orb crown. Faen meg right-klikket på, skjønner du.
ventet på at den kommer rundt hjørnet, for da fikk jeg colaen som en hund. Jævlig fedt, han har 19 kills. Jeg kan ikke gå inn på Merp, for jeg må engage og fight seg, for han legit bare cleaner meg. Tre shots, 950 damage. Oh, yes, nå er det ikke her mot revisjonen nå, så...